Hei, hei på deg! Mitt navn Jelena, utdannet farmasøyt, opprinnelig fra Serbia. Personlig har jeg lisens som reseptærfarmasøyt i Norge. De siste 10 årene har jeg jobbet både på apotek og i legemiddelindustriens produksjonsavdeling. Som farmasøyt gir jeg råd og veiledning om produkter og legemidler, som for eksempel hudpleiepreparater, smertesmiddelmedisiner, samt inhalasjonsveiledning. Jeg vil gjerne fortelle litt om meg, min tidligere erfaring og planer for fremtiden. Kollegene mine sier at jeg er en dyktig farmasøyt som trives veldig godt med aktiv kunderådgivning, og at jeg har evnen til å spre godt humør i kollektiv. Mine planer og ønsker er å finne jobb i min bransje og bli del av et spennende og hyggelige norsk apotekkonsept. Takk for tiden din. Ikke nå å ta kontakt med meg om du finner mine kompetanser og kvalifikasjoner av interesse. Med hjertelig hilsen, Jelena Milenković, reseptær farmasøyt. Ha det bra!